Vamos, vamos, que tu vamos para comer, ¿eh?
Det er kjempebra jobb! Det er bedre, Tormod! Kom igjen, ja, kom igjen, kom igjen! Jeg behøver jo ikke en ny ball på den ballen, men ikke det. Dreier det bare det? Hæ? Åh, herlig jobb! Sånn det liker vi! Det kommer jeg til å klare. Hello. Ready, Jack? Herlig, Turbo! Ja, rulla! Hei, Reina. Ja.
Roger! Så skal du jo kjøre ut ifra ferja. Da må du ta 7-ferja eller noe sånt. Bra! Det er bra. Det er bedre enn meg. Det er bra. Tom. Litt i problemen for. Får seg selv, ikke? Ja. Jeg tenker meg nå, så har jeg en funktøy som er litt. Det er jo
Bra, Kjell! Du vant den siste. Thank you.
Ja. Det bare på denne banen, skal jeg si det. Ja, så flink du er.